Den store løpsdagen. Ja. Er du klar? Trulte, kan du steppe inn? Ja. Trulte, steppe inn. Ja. Månlek! Ja. Det er frokost på gang, og Morten er frokost- og lunsjmester. Ja, det er liksom mitt felt. Hva er pannekaken? Jeg skal pannekaken. Du lager det litt mer sånn bildevennlig. Ja, jeg synes det er veldig godt med cottage cheese og eplesiltetøy på. Jeg pleier å ta honning, for da får jeg liksom dekket det der søtebehovet mitt på, fra dagen, fra starten av dagen, ja. Skulle jeg si. Greit. Og så er det litt sunt da, ikke det? Det er jo sikkert. Jeg tror det er litt sunt, i små mengder. Jeg vet ikke. Nå skal jeg hive i meg pannekakene, og så skal jeg dra til byen for å vokse meg. Det skal dere få se på. Nå skal jeg kjøre ned til byen, hvor jeg skal vokse meg. Eller det er vel egentlig ikke voksing, det er hårfjerning med sukker. Det er mer skånsomt for huden, og det gjør ikke like vondt. Men nå er jeg mensen, så nå kommer det til å gjøre vondt. Og jeg bare sånn, kan man egentlig, for jeg skal ta brasiliansk, så jeg bare sånn, kan man gjøre det når man har mensen? Så i dag så sendte jeg melding til hudlæreren min, jeg bare, hello, rart spørsmål. Jeg har fått mensen, kan man vokse? Så sa hun at det kan gjøre litt ekstra vondt, men at det kommer til å gå bra. Så jeg er veldig spent. Jeg tenkte å se om jeg kan filme ansiktet mitt, ikke selve voksingen, men ansiktsuttrykket mitt, så vi kan se litt hvor vondt dette gjør. Vanligvis pleier det ikke å gjøre det veldig vondt. Det er litt spennende. Vi ses i byen. Ok, nå er vi i gang med hårfjerning. Det går egentlig veldig fint, bortsett fra noen steder. Nå er jeg nærmere oss et sted der, så dette kommer til å gjøre vondt. Ok, la meg litt vondt. Ja. Ok, det gjør faktisk litt ekstra vondt i dag. Jeg kjenner at jeg ble litt sånn klam i hendene. Men det er bare de verste områdene som gjør vondt. Resten gjør ikke vondt. Og vanligvis gjør det ikke så vondt, så det er egentlig ikke så farlig. Ok, skal vi se, nå er det en ny her. Se, det var ikke vondt i det hele tatt. Så det går veldig bra. Nå har vi fått farge og tatt brow lamination. Så nå vokses det. Og det er faktisk, jeg synes faktisk det er nesten en vondre vokse i bryen enn å vokse i livet. Jeg vet ikke hvorfor. Men det er tydeligvis et eller annet med bryene mine som er veldig følsomme. Ja, og så har vi farget vipper forresten, men det ser dere. Det er ganske stor kontrast på ansiktet mitt nå, versus den første filmen fra i stad. Ferdig, og jeg er så fornøyd. Men over den viktigere, dette tok litt lenger tid enn jeg trodde. Så parkeringen min har gått ut, og nå skal jeg rett og slett gå og se om jeg har fått bot, og jeg er så stresset. Håper jeg orker ikke! Woohoo! Det gikk heldigvis veldig bra. Nå er det helt nye farger, men altså, se! Og vippene. Hei! Hei! Hva synes du om de nye bryene mine? De var noe å bryne seg på. De var kule.
Men de er vel litt sånn heftige akkurat nå, er det ikke det? Ja, men det blir den nye farger. Ja. I den daglige to... Wow! Nå skal vi på tur. Vi skal på tur. Trult vil på tur. Oi, oi. Har du noen siste ord? Nei. Ha det, mamma. Ha det. Det er så flink jente. Ser ut som en katt. Ja. Det er veldig godt. Tatt på badeshorts og ikke tatt med skift. Ja. Ja. Urutinert. Ja, ja. Men deilig avkjølende for løpet. Ut på tur igjen. Hente pakke. Martin skal hente pakke. Og jeg. Se der, ja. En liten yes. Bestilling. Nå må vi nesten få se hva du har kjøpt, tenker jeg. Ja, kanskje jeg må ha en hål som du pleier med. Kanskje rett og slett må ha en hål? Åh, oh, jeg kjøper jo ikke klær nesten. Du småkjøper jo hele tiden gjennom året. Ja. Så jeg tar deg en boom, svær, og så er jeg ferdig for resten av 2020. Årsinnkjøp. Årsinnkjøp, det er ganske smart. Jeg henter også en pakke. Det er faktisk litt spent på. Ja. Oi, oi, oi. Der er meg! Kult. Stilig. Send meg igjen. Hva pakker du der? Oi, oi, kjekkaskjønser. Ja. Ja. Det var da langt hår. Se så fint hår det var der. Ja. Kanskje vi må på langt igjen. Oi, oi. Gul og grønn. Det er kult. Ja. Nå har Morten pakket opp alt, og vi kan jo avsløre at du har legget en liten hål som kommer på kanalen. En liten Zalando-hål. Bestilt masse klær. Ja. Så ta og sjekk den ut. Den kommer nok en liten stund etter denne videoen. Ja. Så abonner på kanalen, så får dere se. Dere får beskjed når den kommer ut. Det var det jeg skulle si. Det gjør dere. Ja. Og nå skal jeg ta og jobbe litt og spise litt. Og så skal du snart klokka. Løpe. Jeg fikk nesten hette hver klokka. 14.41. Det er snart bare... Hvor lenge er det til jeg skal løpe? 3,5 timer. Jeg må spise middag. Det må du. Ja. Nå har jeg mensen, og når jeg har mensen så blir jeg så... Altså, jeg trenger bare sykt mye mat, og jeg craver så sykt mye digg mat. Så nå skal jeg lage en vegetarburger. Da har jeg rett og slett grove burgerbrød, ketchup og sennep, avokado, salat. Slår til med litt mango, agurk og tomat. Det blir superdigg. 3 timer igjen til løpet, og dette er da... middagen som jeg skal ha før løpet, før meg og Andrea skal ut og spise i kveld. Så Andrea har allerede forsynt seg med en halv avokado, et av resten. Enkel ris, 2 minutter i mikroen, og kylling bare strø utover hele greia. Sunt og godt, og ikke minst enkelt. Voilà. Så bare skviser man avokado. Og delikat på denne måten. Så har du en relativt sunn og enkel og rask lunsj-slash-middag. Alt dette som... Perfekt løpmat. Nå er klokken blitt 5, og vi skal ture av gårde til Martens løp! Ja, en time til start, en time og 10 minutter, så vi må egentlig bare henge i. For jeg må være der senest en halvtime før. Ja, da må vi løpe! Nå er det like før. Hvordan føler du deg her du sitter og ser utover? Jeg blir jo nervøs. Thank you.
synes du det gikk? Det var... Jeg har aldri vært så sliten. Men du så, klarte målet? Jeg tenkte underveis, tenkte de sånn konkurrere mot hverandre, sånn. Ja. Spurte underveis og sånn. Nei, men jeg klarte det med 2 sekunder, tror jeg. Ja, ja. 39.58 tror vi, det så vel på sånn ut. Tror vi, vi må inn og se hva den offisielle tida er. Jeg glemte å stoppe klokka mi til jeg kom i mål. Det så cirka sånn ut. Ja. Det var godt å beregne. Men vi dobbeltsjekker. Jeg tippet jo 39.59 her. Ja, men jeg var sykt sliten halvveis, så da tenkte jeg at jeg kom ikke til å klare å løpe raskere på siste halvdel. Og Harden slapp jo, så vi ligger noen sekunder bak. Og da måtte jeg ligge alene i front. Ja, jeg så det, jeg bare jo. Men jeg løp jo raskere på slutten. Ja, det var kjempebra. Ja. Så stolt av deg! Yes! Yay! Hva har du gjort? Jeg måtte bare snakke litt med han som feilbreint, han som spurta på neste stund da. Ja, hva skjedde? Eller hva sa han? Han hadde akkurat samme plan som jeg, å løpe under 40. Ja, stakkars. Så han kom 17 sekunder bak siden han fikk jo heilsmell på siste runde. Ja. Men jeg trodde det var på siste runde da. Ja, jeg trodde det i mitt runde, for jeg tenkte de andre enda under forhånd, så det blir snart null runde på de. Så jeg ble så overrasket at ingen liksom løper imot, det er bare her, hva er det som skjer? Ja. Så det var denne klokka som redde meg, så det hadde ikke gått. Da hadde jeg blitt lurt. Blitt fintet ut. Men du klarte det! Ja, herregud! Jeg må inn og se den offisielle tida. Ja, skal vi feire? Men det som er jo gøy er at du er jo... Er du jo konkurranse også? Ja. På Insta, vi må sjekke. Du tipper jo 39.59. Det virker jo som det er jukset der. Ja, men det kan du se på hvor sliten jeg er at det der er... Det gjorde jeg prøvde å zoome inn, for jeg så du sleit litt. Det går kjapt å regne. Ja, det hang i tøyla. De siste 2 kilometer var blytunge. Ja, jeg så det. Men du var flink. Ja, takk. Nå skal vi gå og spise deilig mat. Åh, tapas. Andrea sin tur til å shine litt på vloggen. Finally, some me time. Endelig. Nå er jeg sykt sulten og gleder meg så mye til tapas. Vi skal på en veldig god restaurant, Mercado. De er veldig god tapas. Du må ha vært på en annen tapas-restaurant. Det har vært her 2 eller 3 ganger, faktisk. Ja, så jeg gleder meg ekstremt mye. Jeg er ekstremt sulten etter løpet. Ja! Og jeg er klar for å feire. Yay! Lang dag. Vi har spist oss stappmette. Jeg har tidens mensensmerter og hetetøfter. Vi er høygravid begge to, vi venter spillingen. En hver i hver morgen. Åh, herregud. Så vi må rett og slett bare avslutte dette. Ja, legge oss på sofaen og så i senga. Ja. Kort over 10. Du filmer bare munnen min. Jeg er alt for høy. Ja, du kan holde. Eller du er alt for lav. Der. Men, skal vi ta en avslutning da? Ja, du skal kjøpe på verden min. Ja, takk sammen. Takk for at dere har følt oss med gjennom dagen. Ja, det var hyggelig. Hyggelig, hyggelig at dere hang med. Så blir det kanskje flere løp i samtiden. Hvis folk synes det er gøy å se meg løpe løp. Ja, så prøv å se meg vokse mer om. Ja. For de som er interessert i det. Ja, nei, takk for at dere så på. Ja. Håper dere får en nydelig søndag. Og abonner på kanalen vår, følg oss på Instagram, følg oss på Snap, følg med på vårt spennende, varierte liv. Ja, gjerne. Ikke sant? Ok, takk for nå. Ha det. Ha det.